Good morning, princess. Takk. Jeg bare skriver. Helt i din egen verden i dag, da. Skriver så busta fiker. I dag så tenkte jeg skulle prøve en morsom vri, hvis du kan hjelpe meg. Selvfølgelig. Fordi jeg skriver et sånt ustrukturert innlegg, egentlig. Litt sånn der fjåsete. Så jeg vet ikke, når folk leser, så tror de ofte jeg er stokkdom. Fordi at jeg skriver litt metaforer når jeg er inne i min egen verden. Så sitter jeg og ler litt, og jeg er litt mer humoristisk enn det folk egentlig tror. Så jeg tenker å skrive et innlegg som er litt sånn morsomt utifra min verden. Og så skal jeg spille inn en sånn blogg.no-film, for det har jeg ikke gjort før. Som jeg leser innlegget mitt, i tillegg til at jeg skriver det, så folk kan se hva jeg egentlig mener. Og uttrykkene mine. Hva tror du om det? Går det? Jeg tror ikke det er noen god idé, men... Jeg er ikke god idé. Fordi... Jeg kan forklare etterpå. Ok. Yes, det ble en kjære den da. Ja, fordi jeg vet at formidlingsevnen bare plukker opp 8% via skrift. Kommer den NLP-greia inn igjen da? Ok. Dårlig idé? Det gjør vi det ikke. Nei. Nei. Ikke i dag. Ok. Nei, men da fortsetter jeg å skrive, da. Yes. Den er god. Ja, det. Jeg heter kaffe. Ja. Mer kaffe. Men var ikke det her din kopp? Nei, det var din kopp. Jeg skriver om lilleprinsesse, faktisk. Hei, hei, hei. Det var litt spennende. Men vi har ganske mange kopper slående, sånn cirka... Overalt. ...kopper om morgenen. Vi glemmer at vi har en kopp når vi snur oss rundt, så vi heter en ny kopp. Så da kan vi telle antall kaffer med alle koppene som står rundt til slutt. Ja, gå og hente deg en kaffe du da. Jeg skal gjøre det. En stykk udrukket kaffe. Er du klar? Ja, jeg har ost i hele kjøpten. Men jeg må sjekke om døra er låst. Ja. Da er det Oslo neste. Siste innspurt før vi drar til... Før vi drar til LA. Men jeg fant Dennis da. Jeg lurer på hvor den kom fra, men den var utrolig søt. Ja. Skal jeg bruke på trening? Måtte leve seg. Bjelle, sånn her bjelleku. Hørte du det? Ja. Fantastisk, venner. Ja, men nå går vi. Yes, vi løper. Have it, baden. Din gamle sjokolade. Jeg skal inn til Truda, sette på vipper igjen, så forfengelig som jeg er. Sånn at vi kan dra til LA. Pene. Du er pen. Vi ses om en time. Ja. Ha det. Ha det bra, lykke til da. Nuss og klem alt det der. Ha det. Love you, ha det bra. Ha det. Oi. My phone. My life. Ja. Sov godt da. Da er Maria fikse vippene, så skal jeg gå inn og se om jeg kan gjør noe mer morsomt i forhold til kamera, faktisk. Så nå skal jeg hente en kameramann og lære å bli enda bedre på filmene, og kanskje ender vi opp med noe mer. Ingen vet. Så det her blir morsomt. Boksen med det rare ligger nå trygt i baksetet. Det ble bare en liten smell, men noe fantastisk morsomt som man bare må ha, faktisk. Så det er bare å glede seg til videoene som kommer fremover. De skal bli enda bedre, håper jeg i hvert fall. Nå er vi klare for LA, så da får vi bare se hvordan kona har det, om hun er ferdig.
Hello. Nei, jeg sovnet, ja, så jeg sånn varm. Omtatt, ja. Det ble kjempefin, ja. Ble det pent? Ja. Slipper jeg å bruke sminke nå? Det gjør det. Du bruker aldri sminke. Ja. Jeg tar relativt lite. Ja. Det er best. Bare litt kaldt, da. Ja, ja. Jeg har ikke blitt alt det kaldt. Men jeg er egentlig litt keen på mat, da. Ja, altså, man skal ikke stoppe på Joe, da. Ja, men vi rekker vel ikke det? Jo da. Men det tok jo forever, da. Ja, men nå tar jeg alltid våtter og vinter der, det vet du. Ja. Åh, det ser godt ut, da. Spicy tuna. Er du klar for å spise den? Ja, jeg kjøpte ikke med ribbon til meg. Ja, vil du ha det? Ja, det går bra det, altså. Du kan dele med meg, da. Du sa jo ikke at du ville ha det. Nei. Vær så god. Skulle jeg liksom vite hva du ville ha, da? Jo, er ikke det tankeleser, da? Ja. Ikke så mye. Du har koket opp der inn forresten når du kommer tilbake. Ja, hvor langt klarer jeg å lære på? Du har 3 dager. Jeg har 3 dager å lære meg poker på før jeg skal delta i en turnering. Med 100 personer. Fy faen, ass. Seriøst? Det går fint. Du smiler, du! Da ja. Sitter jeg hele 3 dager, altså. Ja, du sitter i 3 dager og lærer deg poker. Hva er det du gjør med meg? Det blir gøy, da. Jeg tar på meg solbil, ja. Look what I got. Da fikk vi kameraet vårt også, vet du, så da er vi klare til å dra. 1 time på døra med Bring. Perfekt. Prosjekt helle ut flasker. Failed. Selv med dugnad går ikke det her, altså. Vonde såre, ekle hender, masse gris, og 5000 flasker til. Og USA i morgen, det er bare å gi opp med en gang, altså. Vi trenger heavy ressurser her. Det kan man trygt si at Project Fail og tømme flasker. Så det hadde vi drevet på til våren 2019 hvis vi skulle fortsette inn der. Så jeg tror vi bare leier en stor container. Jeg tror det er 1000 ganger bedre. Møkkete sko. Eller hva sier du, Chris? Mm? Var det gøy å kaste ut flasker, eller? Mm-hmm. Bare back up fail. Hva er den her? Er den ikke tørka? Det er vått. 3. Og så start. Prøv å trykke 3 igjen da. 3. 3 igjen. Det er vaske. Blir det våte? Skoene rene og pene som nye etter dagens ekstreme ferdige. Så aldri prøv å åpne opp 5000 flasker hjemme. Jeg har et spørsmål til deg før vi sier godnatt. Dagens spørsmål. Hvis du kunne forandre én ting i verden, hva ville det vært? Religion. Hva ville du gjort? Eliminere.
Alle religion. Mm. Det er en god måte å si god natt på. Du sa jo ikke hvordan. Da. Hvis det kunne endre en ting. Yes, det stemmer. Eliminere religion, synes jeg er et godt svar. Mm. Er det da vi sier god natt, eller? Ja. Sov litt mer, før vi reiser i morgen. Ja, natt da. Så er det i morgen, da fra LA faktisk. Ja, er det da? Yes. Ha det! Hei da!